En ekte spagetti bolognese skal inneholde like mye rev gulrot som karbonadedeig. Bolognese lager du enkelt ved å frese løk og karbonadedeig. Har oppi gulrot, litt pressa hvitløk og litt malt muskat oppi, tomatpuré, hermetiske tomater, et laurbærblad. Og så smaker du til med litt salt og pepper til slutt.